Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro, og det her er Mat på mandag. I dag så skal vi lage twist-rundstykker. Det er første gang jeg har laget det, så det blir spennende å se hvordan det blir. Jeg har fått oppskriften fra det nye, altså bladet. De kaller det for rustikke kjernebrød, men det synes jeg var litt kjedelig. Så jeg kaller det for twist-rundstykker, for det høres mye mer morsomt ut. Det du trenger, det er 500 gram hvetemel, 1 pakke gjær, 2 dl med lunka helmelk, 1 teskje salt, 1 spiseskje honning, 200 gram havregryn, 5 spiseskjer med frø. Vi har brukt gresskarkjerner, men du kan selvfølgelig bruke linfrø, sesamfrø, en blanding av det hvis du heller vil det. 1 spiseskje med olje og 3 dl kaldt vann. Jeg har tatt fram den trofaste KitchenAid-maskinen min, som skal få lov til å gjøre mesteparten av jobben for meg. Det første vi skal gjøre er at vi skal ha melka og gjæret oppi bollen vår her. Så skal vi la det virke i et par minutter. I oppskriften så står det at det egentlig skal være 1 spiseskje med salt. Jeg synes det virket litt mye, så jeg tar bare en teskje. Så får heller oppskriftpolitiet arrestere meg. Så skal vi ha 1 spiseskje med olivenolje. Jeg tar olja først, og så bruker jeg samme måleskjea til honninga etterpå, men på grunn av at vi har tatt olja først, så vil på en måte honningen gli lettere ut. Det er i hvert fall teorien jeg har, så vi får se. Hei, det funket! Og så oppi med vannet. Da tar jeg opp i havregryna, og så skal jeg kjøre det litt sånn at det blir blandet sammen. Melet tar jeg opp i litt, fordi jeg vet ikke om jeg kommer til å trenge alt sammen. Så vi tar opp i litt av gangen, rører sammen, og så når deien ser bra ut og er jevn og smidig og glatt, tror jeg de pleier å si, så har vi fått opp i nok mel. Nå skal deien vår heve. Det jeg har lært av Laura Vitale på YouTube er at hvis du tar litt olje i en bolle som du skal da bruke til å heve i, og så tar det utover, og så litt opp på sidene sånn at ikke han setter seg fast. En ren sleiv hadde sikkert vært fint å bruke til det her. Så legger du deien oppi der, og så tar du og så vrir du den rundt sånn at det er litt olje på toppen her også. For da får den ikke den der harde hinna som deier noen gang kan få når den er hevet. Så dekker vi over med plastikkfolie. Kommer til å gå begge veier, for det er jo sånn helletut her som slipper inn masse luft. Og så skal den få lov til å heve i 1 time. Deien min har nå snart hevet ut av bollen. Så da tar vi også... Dette var jo... Litt vanskeligere enn det jeg skulle ha til. Strøv litt mer på overflata vår. Og så skal vi kunne bare gjøre sånn. Plopp. Ja! Fordi vi hadde mel i bollen. Nei. Nei, olje i bollen. Nå bare ruller jeg den her ut til en stor pølse. Og så skal vi dele den opp i 14 like store biter. Så skal vi ta de... 14 bitene, ruller dem ut til en pølse, så vrir vi rundt, og legger dem over på stekebrettet. I min lille bulle her, så har jeg til sammen vispet egg, som jeg nå skal pensle rundstykkene mine med. Så er det tid for det morsomme, vi skal strø på frøa våres. Jeg lar de 4 her være uten frø, bare for at mamma er ikke så veldig glad i salt, så jeg er litt redd for at det her kanskje blir for salt. Så vi lar de være uten, inn i ovnen på 225 grader i 15 minutter, eller i hvert fall til de er gyllenbrune og ferdig stekt. Rundstykkene fikk 15 minutter på 225 grader, så da tenkte jeg at jeg skulle smake på et, fordi det er det kokken gjør. Det er jo belønningen til kokken, egentlig. Veldig gode. Passer fint til frokost, lunsj, kanskje til en suppe til middag, hvem vet, velg helt selv. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi.
Ha det.